so cool. Stor, fin krabben. Jeg er kjempestor. Men det litt mindre. Hvertfall den. Men den er kjempefin. Nei, det blir så god. Sjøk om man har den da. Erte man krabben? Man skal ikke erte krabben. Det er dyrplageri og ertekrabba. Han må prøve så nærmere for å finne meg. Det er det. Å, så den er store. Nå skal vi. Å, så fin. Jeg putter opp i hele. Nei, jeg skal røve inn. Jeg skal filme den. Jeg skal filme den. Men jeg skal filme den. Filme meg, ta opp. Slutt, jeg skal filme den. Veldig godt. Det er en hand. Anna, du kan heller filme hele toene.